kjære publikum, hjertelig velkommen hit til foajeen i operaen og til julekonsert med publikumskoret. Og for de som ikke vet hva publikumskoret er for noe, så kan jeg røpe at det er operaens eget kor for publikummerne våre. Det vil si, de som er med, de er fryktelig glad i opera og ballett. Og jeg heter Marianne Aulevik, jeg er dirigent for koret, og vi har øvd 10 ganger denne høsten. Dette er den 10. gangen. Og ved klaveret har vi Julia Strelchenko, kan hun få en liten applaus? Og så synes jeg at publikumskoret fortjener en applaus, før de har funnet. Og selv om det nå er julen vi alle venter på, så vet jeg om en som venter enda mye mer enn vi som venter på julen. Og det er lille Madama Butterfly, som har blitt sviktet av kjæresten sin. Han har reist, og hun har ventet i 3 år. Og når det nå går rykter om at han er nede i byen, noen har sett han, han kommer kanskje tilbake, ja, så setter hun seg og venter, og nå venter hun hele natten, og i bakgrunnen så hører man humming chorus fra Madama Butterfly. Og den skal vi synge nå. Thank you.